Dette er min favoritthistorie i Bibelen. To røvere henger på et kors på hver sin side av Jesus. Vi vet ikke hva de har gjort, men de befinner seg i sin siste og mørkeste time. Den ene velger å hånlig si, ikke du Guds Messias. Har ikke du frelst andre? Frelst nå deg selv og oss. Og så svarer ikke Jesus. Men det gjør denne andre røveren. Han sier, frykter ikke du Gud selv i denne stund? For oss er dommen rettferdig, men han har ikke gjort noe galt. Jesus, vil du huske på meg når du kommer i ditt rike? Og da svarer Jesus, sannelig, sannelig, jeg sier deg, i dag skal du være med meg til paradis. Dette er min favoritthistorie i Bibelen. Og når jeg ser denne scenen på film, så begynner jeg gang på gang å grine. Denne røveren har gjort så mange feil i livet sitt. Familien hans har sikkert gitt den opp, og han befinner seg i sin mørkeste, mørkeste time. Akkurat der, så får han et møte med Jesus, som ønsker han velkommen. Altså, tenk å få høre det da. Alt håp ute, midt i krisen, nøden og døden. Bønnen er så enkel som Jesus, vil du huske på meg? Og svaret han får er, du skal ikke bare være et minne her inne. Du skal få lov til å være med meg frem til det evige igjen. Du er velkommen. Denne historien viser tre ting for meg. Det er håp, selv i den mørkeste natt. Og Gud tvinger seg ikke på oss eller til han. Men han er bare en bønn unna. Og så minner han meg om at det gjerne er de menneskene som har det vanskeligst i livet, som lettest ser sitt behov for Jesus. Vi som har det godt og som takler livet greit, kan ofte synes det vanskelig å forstå at vi trenger nåde, tilgivelse og den frelsen som han kommer med. Men den er vi velkommen til å ta imot.